1000 meget spesielt interesserte var møtt frem på Brann stadion i dag for å oppleve det mange lenge trodde skulle bli årets seriefinale. Det mest interessante med dagens kamp var hvorvidt årets toppskårer fremdeles var aktuell for Drillos. Her gir Harald Brattbakk svar på tiltale 1-0 til Rosenborg. Første omgang var meget uinspirert, og Brann var klart dårligst. I andre omgang spilte laget imidlertid som om det hadde djevel på nakken. Her utligner Trond Egil Soltvedt 1-1. Publikum lukter revansje etter forsmedelige 0-9 i Trondheim for kort tid siden. Nå haglet sjansene på Brann stadion i andre omgang, begge veier på et regnvått dekke. Etter 30 minutter får Brann corner, og årets funn, Erik Johannessen, gir her Brann 2-1. Nå vil ikke årets suverene seriemester gi seg, men laget består på et gang på gang av en ypperlig Martin Hollund i Brannmålet. Her må han imidlertid kapitulere. 2-2 etter Carl Petter Løkens skåring. Ett minutt før full tid får Brannpublikummet det de trengte for å overleve vinteren. Trond Egil Soltvedt tråkler seg gjennom forsvaret og viser hvorfor han var landslagsaktuell i vår. 3-2 til Brann og mål nummer 2 for Soltvedt. I høst dreier det seg imidlertid mest om Harald Brattbakk, og årets storskårer spiller gjerne med det norske flagget på brystet. Nei, det er klart. Jeg vet at diskusjonen har gått, men jeg får gjøre det jeg kan på banen, så får vi se hvor langt det rekker.